Da tror jeg vi har løsning på oppgaven. Altså, hva er grunnlaget når 20% utgjør 350 kroner? Da vet vi jo da, jeg skriver så dere ser løsning. Vi vet jo at 20% tilsvarer 350 kroner. Da må jo 1% svare til, hvis vi da tar og setter opp i bruk, må da 1% svare til 350 kroner delt på 20. Og det blir jo da 17,5 kroner. Da må jo 100% svare til 100 ganger med 1750. Og det blir jo lik 1750 kroner. Så grunnlaget er altså 1750 kroner.